I oppgave 7.1b så har vi gitt to funksjoner, og vi skal regne ut arealet A av området hvor G ligger over F. Så F av x er lik x i an minus 4, og G av x er lik 5 tredjedel ganger x. Så her må vi åpenbart tegne opp grafen først. La oss gjøre det her. Først så tegner vi opp sånn. Dette her er nok med en skisse, slik at vi ser kluet. La oss først tegne opp f av x. Når x er 0, så har vi på minus 4. Så vi tar 1, 2, 3, 4. Da er vi her. For å få f av x til like 0, altså nullpunktene, det er da 2 og minus 2. Så det er 1, 2, 1, 2. Så vi har noe alle sånn som her. Og noe sånn som her. Sånn. Det er da f av x. Så skal vi tegne opp g av x. Og g av x er en linje som går gjennom origo, for når x er lik 0, så er g 0, så den begynner her. Og den er litt stigende. Og det er sånn da at for 3 steg bort, så skal vi gå 5 steg opp. Så 1, 2, 3, så skal vi da gå 5 steg. Så den vil gå noe sånn som dette her. Her er det bare det viktigste å bare se hvordan den ser ut. Og dette er G. Og vi skal da finne arealet av området hvor G ligger under. Hvor G ligger over F. Så det er dette arealet her. Du ser at G ligger over F akkurat her. Sånn. Så dette er da det arealet vi skal finne. Så oppgave B her. Da kan vi si at arealet er da lik integrale fra akkurat her til hit. Sant? Så der er A, og der er B. Så for arealet fra A til B, jeg har ikke sagt hva A og B er nå, men det skal vi finne ut. Og det vi må gjøre her nå, er å trekke ifra slik at vi får en positiv funksjon. Så vi må ta G minus F. Ikke sant? For G er over F, så vi kan ta G av X minus F av X. Sånn. Og da skal vi da finne den derivert av den. Og dette her er det samme som AB av G av X dx minus AB F av X D av X. Sånn. Så spørsmålet er, hva er A og B? Vel, det er jo de to punktene hvor F og G krysser. Så vi må finne A og B. Så må finne skjæringspunktet. Og det finner vi ved å sette f av x lik g av x. Innsatt for f av x, så får vi x i annen. Minus 4 er lik 5 tredjedel x. Her ganger vi med 3 og setter over, så får vi 3x i annen. Minus 5x. Minus 12. For vi setter den over, og ganger minus 4 med 3, det blir 12, og 5x, 3-eren forsvinner, så dette blir 0. Så kan vi løse denne her ved hjelp av ABC-formel. X er enten lik B minus 5, så det er 5 pluss kvadratroten av, pluss minus. 5 er 25, 5 i annen er 25, pluss 3 ganger 4 ganger 12, pluss for at C er minus og A er positiv, deler på 2 ganger A, som er 3. Som er lik 5 pluss minus, hvis dere regner ut dette her, så blir det 169 ganger det på 6.
169 kvadratrot av det er 13. Så vi får altså 5 pluss minus 13 delt på 6. Så x er da lik enten 5 pluss 13 delt på 6, som er da lik 18 delt på 6, som er da lik 3. Eller x er lik 5 minus 13 delt på 6, som er da lik minus 8 sjettedeler, som er da lik minus 4 tredeler. Så A, så med den regningen her så finner vi at A-punktet, det er da det negative, det er da minus 4 tredjedeler, og B er lik 3. Så her er det minus 4 tredjedeler, og B er lik 3. Og det er jo da grensene i integralet. Og nå skal vi da regne ut arealet ved å regne ut dette integralet. Kall hele den funksjonen her, antiderivert av den, kall den for H, og antiderivert av den funksjonen der, kall den for store H. Så når vi skal finne den antideriverte av H, så vet vi jo det, at la oss først skrive opp hva H ser ut som. H er lik G av X minus F av X, som er lik 5 tredjedel x minus x i annen minus 4, som er da lik minus x i annen pluss 5 tredjedel x minus minus blir pluss 4. Finner den antiderivert av h, som er da differensen mellom g og x, så bruker vi reglene. Da blir det minus 1 tredjedel x i tredje, pluss, så blir det x i annen, skal vi dele på 2, så blir det 5 sjettedel x i annen, for at 3 ganger 2 er 6, og så blir det x her, så det blir 4x, sånn. Når vi nå skal finne arealet mellom A og B, som vi har regnet ut, så finner vi at arealet A er lik minus 4 tredjedel til 3 av h av x, som er da differensen, g av x minus f av x, er da lik h av minus 4 tredjedeler minus, nei, h av 3, den øverste først, og så h av minus 4 tredjedeler, sånn. Så skal vi da begynne å regne her. Dette er litt av et regnestykke. 1 tredjedel, 3 i tredje, pluss 5 sjettedel, 3 i annen, pluss 4 ganger 3, minus 1 tredjedel, minus 4 tredjedel opphøyd i tredje, pluss 5 sjettedel, minus 4 tredjedel opphøyd i annen, pluss 4 ganger minus 4 tredjedel, sånn her. Så her er det bare å plunge inn og sette inn i kalkisen. Da får vi ca. 13,5.